Hei, og velkommen til nok en videoblogg fra kontoret mitt i Brøsetveien her i Tonja. Vi er kommet til desember, og mange fotballspillere har fri, men det er fortsatt stor aktivitet i klubbene med å få tak i nye trenere og nye spillere. Gratulerer Viking med kanskje et godt valg av fotballtrener Åge Fridtjof Hareide, og vi i media er jo selvfølgelig glad for at han er kommet tilbake til Norge med alle sine uttalelser og sinne om både den ene og den andre, og kanskje spesielt inkludert meg. Men Åge, lykke til skal du ha i Viking. Det jeg tenkte jeg skulle drodle litt om i dag, det var Rosenborgs valg av keeper. De har i mål Rune Almenning Jarstein, som er en av Norges beste keepere. Spør du meg, så kommer han å bli norsk landslagskeeper nummer 1. Om det blir i løpet av 2010, så tror jeg i hvert fall i løpet av 2011 så kommer han å stå for Norge. Hvorfor henter man da Ølund, som er en svensk landslagsevne? Hvorfor skal Rosenborg ha to så gode keepere? Vil ikke dette bli en konkurranse som ikke er sunn innad i laget? Rosenborg tenker vel sånn at vi er nødt til å ha to gode keepere. Vi må ha, hvis den ene blir skadet, så må vi ha såpass kvalitet at det kan gå rett inn uten at vi blir svekka. Ok, Rune Almenning Jarstein kostet 12 millioner for 1,5 år siden, når han kom ifra Odd. Og kan jo da eventuelt gå ut kontraktstiden si, hvis han ikke får lov å stå i mål i 2010 for Rosenborg. Og da har han kostet da Rosenborg 16-18 millioner på 2,5 år. Er det noe særlig god deal, Erik Hoftun? Og hvis Ølund får stå, og Jarstein går, og du prøver å selge han i løpet av sommeren, så kommer det jo samme problemet opp igjen som oppdaget nå, at du må da hente en ny god keeper, og da kan det være at Ølund blir misfornøyd hvis det finnes noen som er bedre enn han. Hvorfor kunne ikke Rosenborg bare hente en ung keeper som er fremadstormende, som man ser for seg, skal kan bli en ny toppkeeper i Norge, som aksepterer å komme til Trondheim, sitte på benken i noen år, og eventuelt da få plassen hvis Jarstein går videre, eller gå videre og utvikle seg i en annen klubb. Og likevel være god nok til å gå inn i matcher hvis Jarstein skal bli skadet. Men hvor ofte blir en keeper skadet? Det er to keepere som blir skadet i Norge. Thomas Myhre, han er i Viking, og Espen Jonsen, han er allerede her i Rosenborg, men han får ikke ny kontrakt. Nei, Erik Hoftun, jeg er uenig i det valget du har gjort den gangen her med keepere. Rune Almenning Jarstein har jeg evig god nok for Rosenborg.